Hei, mitt navn er Andreas, og i denne videoen skal vi se litt på hvordan vi kan konfigurere Discord. For å konfigurere så går vi ned på denne tannhjulsknappen og trykker på den. Da blir vi tatt med inn i konfigurasjonsmenyen. Det første vi skal se på inn på konfigurasjonsmenyen ligger her under My Account, og det er en funksjon som kalles tofaktorautentisering. Den forhindrer at noen kan stjele kontoen din ved å kreve både passord og en kode generert fra en app på mobilen din for å logge inn. For å aktivere tofaktorautentisering så klikker du på knappen, skriv inn koden din. Deretter må du logge ned en autentiseringsapp. Du kan enten velge å laste ned Authy eller Google Authenticator. Når du har fått tak i appen, så finner du funksjonen som heter scan QR-koden. Da åpnes kameraet ditt, og så tar du et bilde av denne koden. Når det er gjort, så vil appen begynne å generere sekssifra verifikasjonskoder. De forandrer seg etter et visst intervall, men alt du trenger å gjøre er å ta en av dem og skrive den inn her, og deretter trykk på activate. Og da vil du ha tofaktor aktivert. Som dere ser så er det ganske mye her. Nå skal ikke vi gå gjennom alt, men jeg tenker det kan være greit å se på privacy and safety. Klikk på den, og så ta stilling til de sikkerhetstiltakene som er tilgjengelige her. En ting som jeg anbefaler dere å ha på, er denne direktemeldingen fra servermedlemmer. Hvis den er av, så er det sånn at ingen kan sende dere meldinger med mindre de er vennene deres. Og det er veldig uheldig hvis dere trenger å få tak i en lærer, eller hvis en lærer trenger å få tak i dere. Så den her er fin å ha på. Den andre seksjonen som kan være grei å se på er Appearance. Her kan dere stille inn utseende på Discord-applikasjonen, og så får dere et forhåndsvisningsvindu her som viser en tekstkanal. Så da er det egentlig bare til å trykke litt rundt, og leke seg med innstillingene, og se hva som passer best for dere. Den siste seksjonen vi skal se på er Voice og Video. Herin vil dere kunne stille inn hvilken mikrofon dere vil bruke, hvilket headset eller høyttaler dere vil bruke, volumnivået og test at det fungerer. En veldig viktig ting er denne input-moden. Og den synes jeg det er greit at dere tar stilling til tidlig, fordi når dere kommer til å være i store grupperom, så kan det hende at det er veldig mange inn der, og det kan være en lærer som prøver å kommunisere et eller annet. Og default så tror jeg Discord er satt på å ha voice activity. Det vil si at mikrofonen din er åpen hele tiden, og alt du sier, eller alt av bakgrunnsstøy og sånne ting, vil komme igjennom. Det er greit hvis dere husker å mute dere hele tiden, men kanskje enklere er bare å ta på denne push-to-talk. Push-to-talk gjør at du må holde inn en knapp for å kunne snakke. Og den knappen setter du her ved å trykke på record. For eksempel hvis jeg setter den på V, så vil ikke jeg kunne si noe som helst i kanalen uten å først holde inn V-knappen. Du kan også sette et delay her, men det er ikke sånn kjempeviktig. Videre så kan du også sette kameraet ditt her, hvis du ønsker å ha det, og teste det.